Jeg vil gjerne fortelle dere en ting eller to om å dra på tur med MGP Nordic. Det veldig tidlig. Jeg sto opp klokka 5:30. Jeg tenker at det nesten ikke riktig at man skal jobbe så tidlig. Men heldigvis så har jeg Kristoffer her, Jørgen sin danser. Kom her. Og vi har da startet dagen med et par paddeboréer, som det heter. Hva det igjen? Det jo et vind som vi ja. Ikke tar nå. Nei, vi tar ikke paddeboréen nå, men hva gjør vi da egentlig? Da tar vi chicken dance, kanskje? Chicken dance tar vi. Og hvordan den? Den sånn. Ja, det den jeg har, chicken dance. Skjønner at han ballettdanseren til Jørgen, vet du, for det, han jo så... Jeg ikke noe imponert. Ikke. Men hvor egentlig alle? Jeg sikkert først. Jeg så tidlig ute, vet du. Vi får gå og se. Alright. God morgen! Du, hva det her for en uentusiastisk gang? Ja! Kom her! Gruppeklem. Gruppeklem. Ja, du skal være med på det. Åh, det så mye kjærlighet. Hvordan har vi det egentlig? Har du sett den filmen Himmelfall? Der sier sånn, hvordan har vi det? Og så gjør alle sånn her. Og det betyr at de har det bra. De litt grann sånn, de litt grann som triste de folka som bare. Så alle, hvordan har vi det? Ja, vi har det bra. Selv om det litt tidligere, noen som veldig liksom B-mennesker her. Ja, det super. Du B. B, så det holder. Ja, det akkurat, ja. Jeg C. Du C, ja. C, B, B, A, B. Altså, jeg usikker på hva jeg Jeg liker egentlig å sove hele tiden. Som jo ikke det vel C det da, antagelig. Jeg synes dere klarer dere bra, gutter. Jeg føler, det noen følelser? Glede. Det unisont. Den som tier samtykker, det unisont glede vi føler her nå. Klokken... Klokken 7:55, en onsdag morgen på Gardermoen i november. Vi på plass om tre dager og bare noen timer braker det løs, så skal vi ta igjen den tredje Nordic-seieren på rad. Vi skal det. Jo, vi skal det. Jo, vi skal det. Stakker!